tilbake til oss. Vi er nettopp ikke i magasinet. I forrige video snakket vi om hvordan museet oppbevarer tekstiler. Og nå skal vi snakke litt om hvordan dere kan oppbevare bunaden hjemme. De fleste bruker noen kleshengere, og det er helt i orden. Det er bare at man ser litt på hva slags kleshenger man skal bruke. Og da vil jeg anbefale en sånn. Den har veldig brede skuldre og støtter skuldrene veldig godt. Slik at hvis du for eksempel er en herrebunad og du har en jakke, skuldrene er veldig strukturert. Den får den støtte og ikke faller sammen og blir flat. Et alternativ, hvis man ikke har tilgang til sånne, så kan man bruke en sånn tre kleshenger og sette på en sånn plasttopp. Det funker også, men problemet er at du får ikke samme formen på skuldre. Hvis du bare har en sånn tre kleshenger, den kan du bruke til skjorte, men ikke til jakke. Det blir for tungt, og den blir misformet. Hvis du har sånne trådkleshengere, hiv de. Hvis du har sånne trådkleshengere, de kan egentlig ikke brukes til noe som helst. De kan gjøres brukende hvis du tar noe vattering og syr det rundt, og så har du sånn stoffpølse som du har over. Da blir de tjukke og fine. Da kan de brukes, men i utgangspunktet er de ikke gode. Når du så har bunaden på kleshengeren, så vil jeg anbefale at du setter den i en sånn dresspose. Denne her er i bomull, og det er veldig godt. Så du kan da ha kleshengeren oppi her. Og så henger bunaden godt beskyttet i det. Bomull er kjekt fordi du har en ventilasjon, slik at du ikke får sånn fuktighet og fæl lukt i bunaden eller klærne som du henger opp. Men du forhindrer at klesmøl kan komme til utstoffet, og det er faktisk det verste som kan skje. Og i tillegg kan du bruke en sånn pose med lavendel. Du kan også bruke en sånn kleshenger som er laget til sedertreet, for den lukter veldig sterkt, og klesmøllen liker ikke den lukten. Problemet er at lukten forsvinner etter hvert, og disse ting må utveksles omtrent hvert år, kanskje litt oftere. Du kan også bruke klassiske møllekuler, men de vil jeg ikke anbefale, fordi de lukter fæle, og dessuten er giftige. Så du får samme effekten med noe som lavendel som lukter godt.